kommer opp om morgenen da, så det like forbanna mørkete. Nå må du skjerpe deg, du får dra denne moppen etter deg! Å fy faen altså, jeg glad du ikke sønnen min. Jeg glad du ikke mor mi også. Hæ? Hva var det du sa nå? Kom her, så skal du få passe min rapp. Jeg skal time. Thank you.